Reduser temperaturen til 70 grader i varmtvannsberederen din. Desto varmere vannet er i varmtvannsbeholderen, desto mer energi bruker du på å varme det opp. Dette kan du lett gjøre selv. Pass på at du tar strømmen enten ved at du tar sikringene, eller ved at du tar ut støpselet, sånn som her. Så skrur du opp dekselet som er rett ved der hvor ledningen går inn i varmtvannsberederen din. Og her inne vil det være et lite meter, eller en liten sånn pil, liten sånn, som du kan skru på. Og da ser du hvilken termostat, hvilken temperatur den er stilt inn på, og så bruker du rett og slett din skrutrekker, og så stiller du den inn til den du skal ha. 70 grader, ikke lavere enn 70 grader, fordi legionella-bakterier kan komme hvis det er for lavt varme i varmtvannsberederen. Da har du redusert skoldefaren, og du sparer strøm.